klar. Helt ærlig? Ja, helt ærlig. Det ser ut som en sånn der fra en annen planet. Har du sett, det er en sånn musikkvideo som de har sånne figurer, som de har sånne forskjellige hoder, så faller de ned i jorda. Det ser ut som en sånn. Han er norsk da, fra jorda egentlig, men. Jeg synes nesten ser litt deprimert ut. Ja. Desperat er å smile for en trist og grå hverdag. Det er det han har. Bra. Synes du han ser bra ut? Ja. Hva synes du om, beskriv hvordan du... Jeg blir sånn når jeg blir eldre. Når du blir eldre? Han er 14 år. Er, hvor gammel er du? 40? Minst? Ja. Det er hyggelig, litt rart, men jeg er glad i han guttene, men ok. Lang panne, langt smalt hode. Stor øyne. Smil. Veldig rar. Veldig rar? Ja. Ja. Veldig merkelig. Veldig merkelig. Veldig merkelig. Fortell meg hva dere tenker når dere ser han her. Alt dere kommer på. Hva som helst. Store øyne. Morsom sveis. Høyt ansikt. Og tynt. Han har egget ansikt. Jeg bare husker hva som fikk seg bak den munnen, for han skulle ikke med tennene åpen. Nei, han har ikke kvar til det. Han må få tennene, kanskje. Han ser litt... sjokka ut. Ja, litt sjokka, litt... glad og sjokka, litt positivt sjokka, kanskje. Hva tenker du om personligheten hans? Om personligheten? Han er skum. Litt rynker, litt sånne fine sånne fiske, ikke fiske, hva heter det, er rynker. Ja, så vi beveger oss videre mot nærmest en monopodrum. Ja, men som Tåpa er veldig, ikke en rett modrum, men to sånne meter som har krasjt rynet hverandre på midten. Ja, ser ut som en skjegle. En skjegle? Skjeglehoda, det er broren min du snakker om. Hodet hans, ja. Hodet hans, ja, hodeformen hans. Jeg håper ikke det er en ekte person. Ja, det er Julian, den beste broren som finnes, synes jeg. Men, ja. Ja, deg om det. Jeg tror han er litt dum og rar. Og så har han fine, veldig utstående ører. Som ser litt trekantformer, egentlig. Dessverre på han. Ja. Og så verdens lengste, ekleste munn. Han synes jeg var veldig spiss øverst i hodet. Ja. Og store øyne. Jeg synes han ser veldig overrasket ut. Ja? Mm-hmm. Ser han snill ut eller slem ut eller? Ja. Ser vel sånn litt streng kanskje. Mm. Ja, så har jeg litt nyktet speeda. Klikk for å oppgradere et rynne til nå. Doktoren. Ja. Mm. Det er, tenker jeg også. Hmm. Litt sånn Back to the Future, ja. Ja, den ser rød ut. Den ser jo trekantet ut. En trekantet? Ja. Trekantet, ja. Litt sånn som noen søyter sånn i verden. Ja. Ja. Jeg synes det er et helt vanlig rundt hodet, ja. Men, ok. Det er broren min det jeg snakker om. Jeg beklager, Julian. Jeg vet at du skal konfirmeres, og vi skal gå rundt og spørre folk hva de syns om deg, men... ja, trekant av hodet, greit. Det er vel det folk syns. Greit. Ja, han ser litt snill ut. Og litt gæren. Hva med ørene da? Er de fine? Helt langt nede. Og så kommer det to øyer, da. Sånn ser du det jævlig trykk på, så bare 3 sekunder fra poppet ut av tiden hans. Ja, og nesa ser som han er høggeren, Arnold Pausen sin nese. Det gjør den. Så hva får du med at det var fanger? Jeg vet ikke hvem du er på egentlig, jeg. Hvor er det fra øyne? Vel, det er litt for store øyne, jeg mener krameri da, ikke så store øyne. Vel, teit hår, la hår til en slankt hode. Hvorfor har han så... hva? Har han så...
går det egentlig ut så mye? Hvorfor har han ørene så langt ned? Hvorfor har han så stor en stor smil? Og... Hva er det med haken hans? Helt næst, han er superkjekk. Bort til platen her ser helt på hele stiget ut, han er superkjekk. Hei, William. Hei, hei. Hvis du ikke har skjønt hva som skjedde nå, så kan vi være ærlige. De folka som beskrev hvordan du ser ut på bildet, de var egentlig ikke så slemme, og du ser ikke så rar ut. Fordi, da kan du vise bildet ditt. Håkon. Det bildet her, er det bildet dere tror at vi viste. Men det bildet vi egentlig viste til alle sammen, det var det bildet her. Så vi har bare klippt mellom begge bildene for å lage litt humor og moro. Lage litt humor og moro. Humor og moro. Humor og moro. Gratulerer med dagen. Ja, ja, og gratulerer med dagen. Gratulerer med dagen. To for mann. Kom for mann. Julian er søt og snill. Kom.